Anvendt statistikk. Vi begynner nå på kapittel 10 og regresjonsanalyse, og starter med en introduksjon og en motivasjon for det vi kaller regresjonsanalyse. Regresjon, det deler vi ofte opp i to. Det ene er det vi kaller lineær eller rett linjeregresjon, og det andre er det vi kaller ikke-linjær regresjon, altså ikke-rett linjeregresjon. Vi skal holde oss på denne siden og se på lineær regresjon. Det er det som det kurset her dreier seg om, lineær rett linjeregresjon. Så regresjonsanalyse. Jeg har laget en figur oppe på toppen her som skal illustrere det vi mener med rett linjeregresjonsanalyse eller lineær regresjonsanalyse. Og regresjonsanalyse, det er altså teori for samvariasjon mellom variabler. Formålet, det er at vi konstruerer modeller slik at vi kan anslå verdien eller forutslå eller predikere en variabel y ved hjelp av informasjon av en annen variabel x. Terminologien er følgende. Vi har altså en variabel x, og den er det vi kaller en uavhengig variabel, eller såkalt forklaringsvariabel. Den er da kjent. Vi skal ta et eksempel ganske snart på dette her, slik at det ikke blir altfor teoretisk. Så har vi en variabel y, og det er det vi kaller en avhengig variabel, eller responsvariabel, responsen på forklaringsvariabel. Og det er den vi ønsker å anslå, altså det y vi ønsker å anslå når vi vet x. La oss se på et eksempel angående leilighet og salg av leilighet. Og det er ofte sånn at det er en veldig sterk sammenheng mellom arealet til leiligheten og prisen til leiligheten. Det er flere faktorer som spiller en rolle her nå, selvfølgelig, men la oss se på de to sammenhengene og ingenting annet. Så la oss da se på her, hvis du har da areal her nå, og så har du pris her på leiligheten. Da ser vi at vi har en x her, det er en variabel x, det er da det vi kaller en uavhengig variabel, eller forklaringsvariabel, og den er kjent, for vi vet jo at for eksempel leiligheten er 100 kvadratmeter, og vi ønsker da å anslå, predikere, som vi her, vi ønsker da å anslå eller predikere hva prisen på leiligheten skal være. Så da ser vi at jo større, og det er ofte en lineær sammenheng, da, jo større areal, jo større pris. Det er som sagt andre faktorer som spiller rolle her, men la oss si at det er situasjonen. Og da ser vi hva vi mener med en variabel x, som er altså en uavhengig variabel. Uavhengig variabel x. Og vi har da her en avhengig variabel. Og det vi kan se på her da, det er da, hvis vi kaller på x-ene her, er forklaringsvariabel. Forklarings, det er liksom forklare prisen, og hva er det som er responsen på det her? Jo, det er da y-en, så det er da responsvariabel. Variabel. Så, vi skiller da mellom, som sagt, linjær og ikke-linjær regresjon, og vi skal se på linjær regresjon, for det ser vi her at det er en rett linje. Vi modellerer det og konstruerer modeller som er da rette linjer. Det går an å gjøre ikke-linjær regresjon her, men det er ikke tema i det kurset her. Så som sagt, dette kurset så ser vi kun på linjær regresjon og samspillet mellom to variabler. Vi har altså bare to variabler her. Vi har en x-variabel og vi har en y-variabel. Det er de to variablene vi ser på i det kurset her. Det går an å gjøre multivariabel regresjonsanalyse her, men som sagt, det er ikke tema i dette kurset. Så for å oppsummere, vi skiller mellom lineær regresjon og ikke-linjær regresjon. Når det gjelder det med lineær regresjon som vi skal holde oss til, så ser det typisk sånn som det her ut. Vi har en y-variabel her og en x-variabel her, og vi prøver da å trekke den rette linja som passer best for de punktene våre. Det skal vi komme tilbake til.
Men det går også an å se på det som kalles ikke-lineær regresjon, og da prøver vi å få en linje som passer best da, til punktene våre, men som da generelt sett da, ikke nødvendigvis er nødt å ligge på en rett linje. Men som sagt, vi er på denne halvdelen her med lineær regresjon i dette kurset her.